Willkommen, die Tors Quizshow! Idag har vi med oss Ruben. Hej. Och du Ruben, du är en expert på sport har jag hört. Ja, det är helt sant. Så idag ska vi spöra Ruben om sportspörsmål. Så Ruben, I fjol så sparte Premier League som vanligt. Kan vart? Barcelona. Ja, Barcelona, ja. Kan vara toppskårare I Barcelona då? Barcelona Ronaldinho. Jo. Kan du fortælle meg hva Ballon d'Or er? Det noe med Spania. Det rett, det noe med Spania. Ja. Kan du fortælle litt mer om Ballon d'Or? Hva mer enn at noe med Spania er det? Det sikkert noe med hovedstaden Madrid I høyre, det fotballaget der. Ja. Det var rett. Messi kjent som en av, om ikke den beste fotballspilleren I verden. Hvordan klubb har han spillet for? Manchester. Spillet for Manchester, ja. Og City. Manchester City? Ja. Ja. Hva går sporten cricket ut på? At du slår en ball frem og tilbake mellom to stykker. Ja. Som tennis, altså? Nei, for det tennis. Ja, så det på bakken tennis er tennis I stedet for det på bakken I stedet for I luften ja ja ok da går vi videre til noe mer avansert jeg tror det var gjennom sånne hull ja ja hva en double cork på ski det en sånn sving noen sving ja men ikke opp ned men sånn at en ski faller av mens han svinger ja vet du hva en pop-show vet på skateboardet? Det lillebroren til Tony Hawk. Faktisk. Det var et ulig spørsmål. Det lillebroren til Tony Hawk. Kan du fortelle meg hvordan en double kink rail ser ut? Det en sånn amerikansk fotball. Det ser, det ser ut som amerikansk fotball, men det ikke det. De bruker ikke den I den sporten. De bruker den til sånn som spretter. Ja. Hva en uppercut? Uppercut. Det har vel noe med opp å gjøre. Det har noe med opp å gjøre. Ja, så det sikkert noe med at de hopper, og så faller de. Fordi at det blir kuttet I luften. Kutter du meg? Det var way up det. Tore et kult navn. Kan du nevne en kjent idrettsutøver som også har det fornavnet? Tor Haugesund. Ja. Vet du hva han gjør? Ishockey. Ja, det var rett. Du jo faktisk en ekspert I det her. Her har jeg noen bilder. Kan du fortelle meg hvem det er? Er ikke det han spiller for Real Madrid, det ser jeg. Så det må jo være sikkert Messi. Det Messi, ja. Han her, kan du fremme hvem det? Det Michael Jordan. Det var faktisk rett, vi tror det nok. Ok, skal vi se, her nummer to. Nei, her nummer to. Kan du fremme hvem han Med David Beckham. Det David Beckham. Hvem det? Det Terry Henry. Shit. Ja, jeg visste. Kan du fremme hvem det? Det Muhammad Ali. Hvem det da? Det Tony Hawk. Jep, det var rett. Det var de spørsmålene. Her et par lag. Kan du fortelle meg hvilken lag det Det Newcastle. Det Newcastle, ja. Enn det? The Potters. The Potters? Det rundt og rundt Det hva det navnet deres, men hva det ordentlige navnet deres? 1863. Jep. Helt rett, altså. Hvem det? Det basketball. Det basketball, ja. Du peker på basketball. Hvem det? Laget. Det sikkert en isk band, så... Det de slaget, ja. Det rett. The Irish people. The Irish people, ja. Ja. Yep. Enn det her. Det jo en... Det et basketlag, det også, kan jeg si. Bare fordi det hint. Ja, ja, jeg skjønte jo det med ball som går gjennom der. Det må jo være... The Hawkers. The Hawkers, ja. Ja. Faktisk rett. Her, litt vanskeligere. Team America. Team America, ja. Hvordan sport? Baseball. Baseball, ja. Rett. Den her? Det Chelsea. Chelsea? Det faktisk rett.
Her har vi to, de to siste spørsmålene dine. Hvem er det? Det er Leeds. Leeds, jep. Og? Jets. Jets, hva heter de? Hva navnet? Jets Plane. Jets Plane, jep. Nei, men ja, det var det vi hadde I dag, Ruben. Du var jo faktisk alle spørsmålene rett. Det var veldig bra. Så vi takker oss. Og takk for meg, Ruben. Og snakkes neste gang. Ja da.